Ja, det er 9. april 1940. Jeg sikkert var jo skole på Arvida, men det var litt tidlig om morgenen, så hørte jeg flyene og huspakkene. Jeg bodde inn i Ulsterlekvinn den gangen, var gift, og lurte på hva det språk det var, men kikket jeg vinduet og forstod egentlig ikke så mye av det. Men så gikk jeg på Arvida, og klokka var tidlig som 6, før jeg kom meg ut og så hva det var. Og da oppdaget jeg hurtig at det var tyskere som var kommet inn til Trondheim. Mm. Og da så vi jo merket under flyene da. Aha. Det jernkorset var jo under flyene da vi så at det var tyske fly. Men vi trodde jo først at det var engelske fly som hadde kommet inn til Norge den gangen. Aha. Da vi hørte dem til om morgenen. Ja. Så gikk nå på Arvida, og bortover gataene så stod det jo maskingeværposter overalt på hjørnene. Strategiske kryss og passet opp, og vi gikk nå bare forbi, og vi gikk jo på arbeidsplassen min. Mm. Og da fikk vi beskjed at vi skulle møte opp på lagret til oss nede på Rosenbergkaia, for der hadde vi, jeg var med i sivile luftvern den gangen, mm. og vi var jo liksom varslet at vi skulle møte opp da, når det var noe. Mm. Møtte opp der, og lastebilene vi hadde da så jo opplest med det materialet som sivile luftvern hadde behov for. Men det var jo, det ble ikke noe utrykning, noe, for vi hadde jo ingenting å rykke ut til, og vi hadde ikke noe å hjelpe oss med annet enn en spade i hakket. Så det, den dagen gikk det jo bare ganske rolig, og det ble jo ikke utført så veldig mye arbeid, for vi så jo bare vært mer og mer tyskere i gata nå. Og så begynte det å komme opp sånne plakater på husveien da. Det var jo veldig forvirring i byen da, for at det gikk jo hardnakket rykta da, om at byen ville bli bommet. I og med at vi visste at det var tyskere hadde kommet inn til byen da, for vi visste jo at tyske båtene hadde kommet inn til Trondheim gjennom Agdenes og inn til byen, og vi så jo tyskere som marsjerte opp i gataen. Så var vi jo klar over det, men så gikk det jo veldig hardnakket rykta da, om at Trondheim ville bli bommet av engelske fly. Og det var jo ganske unikt på en måte, for det var jo folk veldig redd for da, at byen skulle bli bommet. Og det var jo veldig mange da, som Trondheimere, som alt begynte å forberede evakuering da, av, spesielt av familiene sine der. Og det gjorde jo jeg også, for den 10. april, så alt 10. april, så tok jeg med familie, kona mi og ungen, og så tog vi toget inn til Skogn. Ja. For vi hadde mange bekjentskaper i Skogn, vi. Så vi kom dit da, så ble jeg kona mi der, og jeg reiste tilbake til byen igjen for å gå på arbeid, vet du. Mm. Jeg husker godt på den tiden april, var det så voldsomt med snø den dagen. Ja. Vi vadda jo i snø fra jernbanestasjonen i Skogn opp på Øvreggen. Ja. Det var vi jo økonomisk å være av noen historier, men det var ikke så veldig lenge da. Nei. Det var kanskje en månedstid. Mm. Så kom han tilbake til byen, ja.